årets mesterskap som er liksom som har bakket kort på 180 meter. Og vi kan nå under disse forholdene kanskje få et sved opp i mål. 100 meter. Veldig flink til å fly her, og det er opp i mål. 100 meter, men der må også amerikanerne være, for det er jentene først og fremst de må stole på. 100 ble det ikke, det ble 99 ser vi, og det er 19 i stil av samtlige fem dommere. Ja da, hun hopper igjen fra seg, så er litt uveldig om at det trekker litt mer bakfra nå, og det gjør at det ikke blir mange hundre, men hopper igjen fra hele tiden, og det tror jeg er godt fornøyd med. Det var 21,6 poeng bak Tyskland, nå er det ledelse, og nå er det 20 poeng.